Suksessoppskriften på dette oppdraget er jo at vi bygger på erfaringene fra oppdraget i 2009. Da førte vi statistikker, og nå har vi en rimelig god oversikt over hvem som står bak kriminell aktivitet og hvor kriminell aktivitet foregår. Og da skreddersyr vi oppdraget enda bedre denne gangen. Som vekter har dette vært det beste oppdraget jeg har vært borte. Du får gjort noe for folk, og at folk har glede av deg og vårt yrke. Og at folk føler seg tryggere med oss i nærheten. Det er også en veldig, veldig godt å høre når folk forteller oss det. Vekter i dag har en grunnkompetanse, en utdanning, hvor vesentlige deler er knyttet til det som går på konflikthåndtering, kommunikasjon, førstehjelp og juss. Noe som gjør at de er godt skikket til å utføre denne type oppdrag. Når vi jobber natt, så møter vi på folk som har vært ute på byen og festet, og kanskje ikke tar taxin hjem, utan vil gå hjem. Og da finnes vi der for å følge dem gjennom området. Det er litt nervøst å gå igjennom. Det gjør meg glad i hvert fall, at jeg som er tjej selv, jeg vet jo hur skumt det kan være liksom, å gå i de her områdene, og da jeg får mulighet å hjelpe noen annen, så blir jeg glad. I løpet av de 6 første ukene av dette oppdraget, så har vi fått nesten 700 tilbakemeldinger fra publikum, og det er foreldre som har sett seg lei av at barna har blitt tilbudt dop på vei til skolen. Og det er folk som er glad for at vi er her og bistår med serviceoppgaver. Det kan være alt fra å følge folk som er utrygge gjennom området, eller å gi veianvisninger. Sikkerhetsbransjens rolle i forhold til dette er å være et supplement til politiet. Vi er ikke her for å gjøre politioppgaver, men for å kunne bidra gjennom synlig tilstedeværelse, og derav virke forebyggende på uønskede hendelser. Vekternes rolle er jo først og fremst å være øyne og ører. De skal ikke gå ut og ta beslag eller pågripe der de ser det skjer omsetning av narkotika for eksempel, eller bruk. Men de melder fra til politiet, og så er det jo der for beboerne, og på den måten ser beboerne at det bidrar til trygghet. For det er ingen tvil om at når det går noen der å passe på, så blir også fravær av kriminalitet merkbart. Og sammen med politiet, som vi samarbeider veldig godt med, og beboerforeninger og det lokale næringsliv, så føler vi virkelig at vi har utgjort en positiv forskjell i området rundt Akerselven. Det er ikke alle som gillar at vi er området, men de fleste tycker det er jättebra at vi finns her. Og er synlige og gjør til eksempel deres promenad tryggere og trevligere å gå. Det er bare å kikke.